Her Stereo 8-track tilbake igjen med en ny episode i serien der jeg viser hvordan vi åpner 8-sporskassetter. Før jeg går i gang med det, så må du ikke glemme å følge oss i sosiale medier på Facebook, Instagram eller YouTube, og besøk gjerne vår nettside på stereo8track.com. Kassetten vi skal bryne oss på i dag, det er den her såkalte Warner-kassetten. Den er hengslet sammen ved hjelp av 2 klips. Vi ser ett her i bunn og ett her i topp. Det gjelder på begge kassettene, men vi ser at den ene har et litt smalere spor enn den her er litt bredere. Så vi vil trenge et flatt og bredt verktøy. Et skrujern, det blir ofte litt sånn rundt og rart, og kan lage mye stygge merker i plasten her, samtidig som det lett kan ødelegge klipset. Så det jeg rett og slett anbefaler å bruke, det er dette her, gamle, vanlige bestikkniver, hvis du har noe sånt noe liggende. De finnes i litt forskjellige størrelser og former, så clouet er å finne et verktøy da, som er så bredt som mulig, men det må samtidig ikke være for bredt. Det må gå helt i bunn nede i kassetten her. Vi ser at den her, den går fint inn her i kassetten som har det breieste sporet, men når vi ser her, så blir den for brei. Det samme gjelder den kniven her. Den blir for brei i det smale sporet, men passer fint her. Men den siste kniven her, den går helt ned i bunn her. Så den er det vi skal konsentrere oss om. Så kan jeg ta og rydde vekk disse andre her i første omgang, og så skal vi konsentrere oss om Fleetwood Mac-kassetten i den omgangen her. Jeg snur kassetten opp ned, legger den med baksida opp og stikker kniven inn her. Og hvis vi bender den da oppover, så ser vi at ryggen på kassetten her begynner å bule litt. Så er det da om å gjøre å klare å ta tak i kassetthuset og klare å dele det med de fingrene som vi egentlig da har litt for få av. Men der klarte jeg det. Fikk åpnet det klipset i bunn, og så er det klipset i toppen her, og det er litt annerledes, for her det er motsatt vei, sånn at her sitter selve klipset rett på innsida, så her trenger vi ikke ned i bunn, sånn som vi gjorde her. Setter kniven inn i sporet her, og bender oppover, og prøver å dele kassetthuset med fingrene. Så er det om å gjøre å snu dette her rundt da, uten at vi lager båndsalat. Og dermed så har vi full tilgang til innsida av kassetthuset og kan bytte metallteiper og trykkputer som vi selv ønsker. Jeg tenkte jeg bare skal vise her sånn nå hvordan det her klipset egentlig fungerer. Vi ser klipset er jo her. Og hvis vi stikker inn kniven her sånn, så er det inn dit vi skal med kniven. Og så ser vi jo da at klipset begynner å gi etter når vi beveger på den. Og det er jo da det slipper taket her i den hempa på front overdelen av kassetthuset. Nok om det. Det eneste som gjenstår nå, det er jo egentlig å montere kassetthuset sammen igjen, og det eneste vi da bør være litt påpasselig med, det er den her pinnen som stikker opp her. Jeg vet ikke hvor godt den syns på kamera til dere, men den pinnen er det om å gjøre å få båndet på baksida av. For havner det båndet på framsida der, så blir det båndsalat. Da er det bare å line overdel og underdel opp mot hverandre. Vi
tar en runde rundt hele kassetthuset og sjekker at alt sitter som det skal, før vi da klemmer sammen kassetthuset, og da gjør vi det klips for klips. Det spiller ingen rolle om vi starter i bunnen eller i toppen. Vi klemmer sammen der, og snur rundt og klemmer sammen i bunnen. Og dermed Fleetwood Mac tilbake på plass. Det var alt for i dag. Tusen takk for følget. Ikke glem å følge oss på sosiale medier, og besøk oss på stereo8track.com. Takk for nå.